Universet Allah Azzajal har laget er fullt av overraskelser. Slik som denne ildkulen som er 150 millioner kilometer unna, altså solen. Den er lys, energi og liv, og dens lys når jorden i åtte minutter. Våre aller mest viktigste tilbedelser, altså salah og fasten, er regulert av solens bevegelse. Det er en vanlig observasjon at det er en klar forskjell mellom bønnetidene av salah, mellom vinter og sommer. Og denne tidstabellen varierer gjennom hele året. Men i Oslo, Norge og andre nordliggende områder er denne forskjellen veldig unik og overraskende. Bare forestill deg På den 14. april forekommer daggry klokken 02.54. Og den 16. april forekommer daggryet klokken 02.40. Altså 14 minutters forskjell på bare to dager. Og enda mer overraskende faktum er det at mellom 21. og 22. april er det en forskjell på hele 22 minutter. Og det i løpet av kun én natt. Og daggryet forekommer ca. klokken 01.15. Denne bevegelsen av solen er forårsaket av bright nights i disse landene. Og dette skjer ikke gjennom hele året. Faktisk bare ca. åtte dager av april, også i løpet av august. Og dette fenomenet av lyse netter forekommer ca. én uke til etter 21. august for Oslo. Og hvem er det som kontrollerer solens bevegelser? Alle menneskehetens teknologier er hjelpeløse foran denne gigantiske ildkulen, som har en temperatur på 15 millioner grader celsius. Den siste profet ala, wasallam, har sagt Hvor drar solen når den har gått ned? Følgesvennene anhum svarte ydmykt. Uten tvil, Allah og hans profet ala, wasallam, vet best. De ala, wasallam, sa. Den gjør sajda ved hoffet til Allah den allmektige og ber om tillatelse. Og den går opp når tillatelsen er gitt. Og la meg tydeliggjøre enda en ting. Noen folk har dette inntrykket at suhurtid den slutter med azan. Husk at azan har ingenting å gjøre med å lukke fasten. Suhurtid ender når fadjartid inntreffer, altså at daggryet starter. Azan er egentlig gitt for fadjarsalat. I og ikke som en påminnelse for å lukke fasten. Så ha dette i hodet neste gang du gjør sohur.